Hei, alle sammen. I dag er det video nummer tre i kapittel tre, og det er om andregradsligninger. Og vi skal se enkle eksempler av andregradsligninger før vi ser i 3D hvordan vi løser med ABC-formel alle forskjellige typer andregradsligninger. Så hva er det en andregradsligning? Det er en ligning der den ukjente forekommer i andre potens. Det vil si vi har ikke lenger ligninger der vi har ledd med x, men nå vi har minst et ledd med x i andre. Og hvis vi skulle se på generell måte å se andregradsligninger, det kunne være ax i andre pluss bx pluss c er lik en konstant. Den konstant kan være null eller ikke. Men sånn, da du har tre ledd, hvor den ene er med x i andre, den andre med x i første, bx, og den tredje som er også en konstant c. Så for å løse sånne skal vi lære først å løse enkle andregradsligninger. Den enkleste av alle, det er for eksempel hvis du har x i andre er lik en konstant. Ok? Jeg skal ta et eksempel. Hvis vi har for eksempel x i andre er lik 25. Vi vet at for å finne x fra x i andre må vi ta kvadratrot. Så da jeg tar kvadratrot på begge sider. Og kvadratrot av x i andre er x. Og kvadratrot av 25 er kvadratrot av 25. Jeg må ikke glemme å skrive pluss minus. Fordi pluss kvadratrot av 25 ganger pluss kvadratrot av 25, det er 25. Og minus kvadratrot av 25 ganger minus kvadratrot av 25, det er også 25. Så jeg har to løsninger. Og da hvis vi tar kvadratrot av 25, det blir x er lik pluss minus 5. Så dette er den enkleste måte å løse en andregradsligning på. Hva skjer hvis vi har for eksempel x i andre er lik minus 4? Og da fungerer det ikke fordi et kvadrat kan ikke være negativt, eller er det på vårt nivå. Så dette fører til ingen løsning. Ingen løsninger. Ikke sant? Jeg skal ta et annet eksempel. Hva skjer for eksempel hvis vi har 2x i andre minus 50 er lik 0? Det som er viktig, det er å ha x i andre alene på sin side. For å ha etterpå x alene på sin side. Og for å ha x i andre alene på sin side, må jeg flytte 50 på andre side, og så dele med 2. Og det er det vi skal gjøre. Så vi får beklager, da vi får 2x i andre er lik 50, da jeg deler med 2, da vi får x i andre er lik 25, og da vi tar kvadratrot, og da får vi pluss minus kvadratrot 25, og x er lik pluss minus 5. Ok, jeg tar et eksempel til. Hvis jeg har for eksempel 3x i andre er lik 0, så da jeg deler med 3 på begge sider og får x i andre er lik 0, da får vi at x, jeg tar kvadratrot på begge sider, så x er lik pluss minus kvadratrot av 0 som er 0, og så selvfølgelig x er lik 0. Da er det bare en løsning. Så vi kan ha en løsning, to løsninger, eller ingen løsninger. Nå, hva skjer hvis
via en kvadratsetning i faktorisert form, som for eksempel x pluss a i andre eller x minus a i andre, og at dette er lik en konstant. Ok? Jeg skal ta noen oppgaver. Hva skjer for eksempel hvis vi har x pluss 2 i andre er lik 9? Da, det vi må gjøre, det er å ta kvadratrot på begge sider. Så da får jeg x pluss 2 er lik pluss minus kvadratrot av 9. Det vil si at x pluss 2 er lik pluss minus 3. Så da har jeg enten x pluss 2 er lik pluss 3, eller x pluss 2 er lik minus 3. Det vil si at x er lik 3 minus 2, fordi jeg flytter 2 på andre siden, så det vil si at x er lik 1. Eller x er lik minus 3 minus 2, så det vil si at x er lik minus 5. Så da har vi to løsninger. X er lik 1, x er lik minus 5. Vi kan skrive på denne måten n, og så 5. Det løsningsmengden. Så det først å ta kvadratrot, og så flytte den ledd for å ha bare x alene på sin side. Det kan hende at vi har en utvidet form med tre ledd som er lik null. Og da dere må ikke glemme at når vi har en andregradsligning med tre ledd, det kan hende at dette det er en fullstendig kvadrat. Så det vil si at x i andre pluss 2x pluss a i andre er lik null, kan faktorisere på x pluss a i andre er lik null. Det vil si at vi har x pluss a ganger x pluss a er lik null. Og for å løse dette, trenger dere å lære om produktregelen. Og produktregelen går slik. Et produkt av minst to faktorer er null hvis eller dersom et av faktorene er null. Så for eksempel, hvis vi har a ganger b som er null, det vil si enten a er lik null, eller b er lik null. Hvis vi har a ganger b ganger c er lik null, det vil si enten a er lik null, eller b er lik null, eller c er lik null. Kun ett faktor trengs å være lik null for at hele produktet skal være null. Og det forstår vi ganske godt. Så nå, hvis vi har x pluss a ganger x pluss a er lik null, det vil si enten x pluss a er lik null, eller x pluss a er lik null. Og det er samme faktor, derfor skal vi få samme svar. Så enten x er lik minus a, eller x er lik minus a. Så vi har samme faktor, derfor har vi samme svar. Ok, så husk produktregelen for å kunne løse noen andregradslikninger som er veldig viktig å faktorisere. Så nå jeg skal ta et eksempel.
Hvis vi har x i andre pluss 4x pluss 4 er lik 0, da er jeg tre ledd. 1, 2, 3. Og dette kan hende at det er et fullstendig kvadrat. Ok? Og da jeg ser 4 som er b-verdig. 4 delt på 2, det er 2. Opphøyd i andre, det er 4. Og det er det vi får der. Så det vil si det er et fullstendig kvadrat. Og vi kan skrive det på denne måte. X pluss 2 i andre er lik 0. Så dette er det samme som x pluss 2 ganger x pluss 2 er lik 0. For at x pluss 2 ganger x pluss 2 eller seg selv er lik 0, må x pluss 2 være 0. Så x pluss 2 er lik 0. Det vil si at x skal være minus 2. Ok? Her er det bare en løsning, fordi faktorene x pluss 2 er lik. Jeg prøver å ta en non. Hvis vi har x i andre minus 4x pluss 4 er lik 0, da vi ser at det er andre kvadratsetning, så det blir x minus 2 i andre er lik 0. Og det er samme faktor, så x minus 2 må være 0. Det vil si at x skal være pluss 2. Ok? Så, hva er det vi har sett? Vi har sett enkle måter til å regne noen enkle andregradsligninger. Og så skal vi fortsette med produktregelen, fordi nå vi brukte andre og første kvadratsetning for å løse noen av disse enkle andregradsligninger. Hva for eksempel hvis vi har x minus 4 ganger x pluss 3 er lik 0. Så det er det som er viktig om vi har en andregradsligning som er litt komplisert til å finne til å løse, da er det ganske viktig å faktorisere den og bruke produktregelen. I dette tilfellet får vi en eksempel hvor vi har to faktorer og er lik 0. Så det vil si her at enten x minus 4 er lik 0, eller x pluss 3 er lik 0. Et av faktorene må være 0. Og hvis vi fortsetter, det vil si at x er lik 4, eller x er lik minus 3. Så vi har to løsninger, og løsningsmengde er minus 3 og 4. Hva om for eksempel vi har noe som ikke er faktorisert? For eksempel x i andre pluss 5x er lik 0. Så nå du har en likning som skal være er lik 0, du tenker på produktregelen, og da må du faktorisere. Og derfor har vi lært å faktorisere. Da vi har to ledd, så det kan ikke være en av de tre kvadratsetningene, og da det må være en fellesfaktor, og fellesfaktor av x. Så jeg faktoriserer, så det blir x ganger x pluss 5 er lik 0. Så da har jeg to faktorer, x og x pluss 5, og en av disse må være 0 for at produktet skal være 0. Så enten x er lik 0, eller x pluss 5 er lik 0. Så enten x er lik 0, eller x er lik minus 5. Så løsningsmengde er 0 og minus 5. Og da har vi kommet er vi kommet til slutt av denne videoen, da dere må lære å løse enkle andregradslikninger, og bruke også produktformelen hvis det eneste måte å løse disse på er å bruke det faktorisert formen. Ved å faktorisere med kvadratsetningene, eller med faktorene som er felles i minst to eller flere ledd. Takk for meg!